مول وانتو والجل Helt i ekstase ser vi nærmest alle innbyggerne i den lille bygda Strandvik utenfor Bergen, som består av rundt 500 personer. For 400-500 mennesker møtte opp i natt for å følge OL-finalen på storskjerm. Og for en fest det ble. Akkurat nå ble en stor glede. Stor lettelse. Jeg var til klare å takle presset og... Mye stolthet. Det så deilig å stå her og se at vi har klart det. At målet nådd. Åh, jeg er så rørt. Det fantastisk. De fortjener dette så sjukt, de gutta der. Nå spiller de så røddig. Det er så stramt, det er så fin volleyball. Verden har ikke sett sånn volleyball før, faktisk. For det gode spillet resulterte i Norges aller første OL-gull i sandvolleyball. Det etter å ha feid de russiske spillerne av banen. Og vant to strake sett. Det er så absurd! Norge vinner OL! Smak på det! To pur unge vikinger fra snølandet Norge! OL! Når du søvler ned på matchballen, det er helt uvirkelig. Det går liksom ikke opp. Anders sier vi har vunnet gull, men det er helt urealistisk, men utrolig gøy. Tidenes yngste gullmedaljevinnere i et OL i sandvolleyball. Har jobbet hardt for dette her i mange år, og endelig så går guttedrømmen i oppfyllelse. Det er bare så latterlig deilig. Altså, det går ikke an å beskrive det. Det er så mye hardt arbeid som ligger bak det her, og det å se Kristian inn i øynene og levere den medaljen over nakken på han, det var magisk. Det var det.